Her står du og skravler, vet du, mens de sminkedammen sitter bak og venter på deg. At det går noen pressere meg frem på scenen, jeg som ikke liker å være i rampelyset. Jeg er så fryktelig sjenert. Og når jeg blir sjenert, så begynner jeg å grøsse, da får jeg helt stive brystvorter. Jeg er jo bare en grå mus bak i sminken, jeg, vet du. Du, nå ser jeg hvem du er. Nei, jo, nei, har du sett? Du er jo faren til Vekkefoss. Ja, er det ikke det? Ja, jo, for vi er jo så glad i han, er vi ikke det, dere? Å, han er så fint. Han er så nydelig, og spesielt fordi han er liksom Oslo fra topp til tå. Har dere tenkt på det? Han er, du kan se på ansiktet hans. Ansiktet er, det er Groruddalen. Ja, det er litt herja, men jævla skjermende. Jo, og så har vi disse flotte skuldrene. Her har vi Ekeberg-Olsen. Ekeberg-Olsen. Her er det litt busk og kratt, men det kan vi få hvis jeg ringer neste fjerne. Og så kommer vi ned til denne deilige klumpen da. Selveste sangtalsherven, vil jeg si det. Og her er det deilig å ligge og slappe av en sommerdag, vet du. Og her er det heldig så får du en konsert av og til også. Ja, det gleder du nå, ja. Fabian, hva synes du selv? Hva skal vi kalle det? Nei, vi snakker jo i så fall utrovanskåren, nei. Nei, det er det feil. Det er stengt. Til og deg. Der er toppen Bjartbakken oppe og trasse opp. Ja, der er det uvert. Altså der, ikke der. Fabian, nå får du komme deg bak i sminken. Nei, forresten, gå ned på snekkeverset. Du, der var showgirls, hvor vi preparer showgirls. Spett og sparkel, som jeg kaller dem. Kom da, går det da! Jeg er så fryktelig genert! Nei, jeg må si han er veldig, veldig kjekk. Han er litt kjedelig. Sånn har det blitt i Oslo, litt kjedelig. I gamle dager så var det litt mer jalla, vet du. Folk var litt mer løse på her. Jeg pleide å gå innom rådhuset, bare for å ha det litt gøy. Ikke innom da, vet du, så hadde det gått to minutter, så bare gutta oppi her og ned, det er oppi her, og jeg bare, nei, og så fikk jeg en kulepenn, og så gjorde jeg det, ikke sant? Da var det gøy. Men nå for tida, jeg har blitt så kjedelig, alle sitter og er så høftige og tar deg imot i resepsjon, alt er så passe, ordentlig. Noen kaller det glint i øyet, jeg kaller det homo. Ærlig da, jeg har tatt en klamydia siden Einar Gerhardsen var sin. Ja, det var lenge siden jeg møtte Rune Gerhardsen, da for så vidt. Ja, samme Ulla. Ja, takk for det, ja. Nei, men virkelig, det er en så trivelig dag her på Januar, altså. Og jeg tenkte jo egentlig at nå skulle jeg... Nei, i all verden har du sett så mye. Nå sitter jeg og ser på en vakker dame her. Fine dere er også, men dere er jo så nydelige. Hvis det skulle være så fint, så hadde jeg tatt på meg truse. Men virkelig. Men dere er virkelig nydelige. Jeg sitter med nydelig, sterkt sminkede øyne. Godt sminke. Jobber du i parfymeri? Er du prostituert? Ja. Og her er mye flotte folk. Kjekk, kjekk, kjekk. Du var veldig flott. Du er det peneste menneske her i kveld. Gratulerer med dagen. Jo, det mener jeg. Er du mann eller dame? Svensken da, ikke sant? Jeg er svensk, ikke sant? Ja, jeg ser det. Blå øyre og gule tenner. Unnskyld, hallo! Har du tenkt å komme?